Så fikk jeg bare lyst til å bli skikkelig kreativ og kanskje male eller kanskje lage et skulptur eller et eller annet. Ja, jeg tror vi setter i gang. Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en ny episode av Luddelabben. I dag skal vi se på en mod som heter Mindpainter, faktisk. Og den gjør så du både kan lage skulpturer i Minecraft, som er ganske tøft, synes jeg. Og du kan også male, som er også ganske tøft. Jeg har ikke fått alle crafting recipeene her på plass i dag. Mest fordi at de står ikke på den hjemmesiden som jeg lastet ned modden på. Jeg har ikke too many items, som dere sikkert har skjønt. Så jeg får ikke sjekket crafting recipes på alt. Men det som sto på nettsiden har jeg da en crafting recipe på. Så vi kan starte på den her. Det er en small brush. Og det er en ull, en stick og en rose red. Så får man den. Og den maler... hva skal vi si, en piksel sånn bortover, men du må ha noe å male på, så det kommer vi til. Og her har vi brush, som er en litt større malingskost, rett og slett. Det er samme crafting recipe, bare med to ull til, så får man den. Så har man en paint bucket, den maler hele tegningen din i en spesiell farge. Du kan bytte med sånn dye når du crafter dem, så du kan få forskjellige farger på dem, men den standarde er svart, kan dere se. Og så har vi den her som heter canvas. Det er rett og slett 6 ull på den måten. Og dette her er kniver, som, eller chisel som det heter da. Og det er egentlig en stick og en cobblestone, en stick og en iron for å få den iron, og en stick og en diamond for å få den i diamond da. Og de har forskjellige funksjoner. Men vi tar de til slutt. Først av alt så vil jeg altså si at palette og eraser har ikke noe classic recipe. Og wrench, det vet jeg egentlig ikke hva gjør i det hele tatt, så jeg har egentlig utlatt den, men den er med. Så måten dette fungerer på er at du kan putte en sånn canvas ned en plass. Og så kan du bruke paletten din til å velge farge. Sånn, nå valgte jeg gul, ikke sant? Og da kan jeg tegne med gul, ser dere. Nå er ikke jeg veldig flink til å tegne, så dette kommer til å bare bli veldig teit. Så, ja. Og hvis du vil bytte farge, så er det ikke bare å bytte til paletten din og trykke på den fargen du vil, og så kan du tegne nedover igjen. Dette tror jeg blir et bord. Jeg vet egentlig ikke hva jeg tegner for noen gang, men det ser litt ut som et... Vet du hva? Vet du hva? Vi skal være kreative i dag, vi. Se her nå. Dette er noe ingen vet hva er, bortsett fra meg. Fordi det er jeg som lager det. Og så tar vi... Den fargen der igjen. Nei, den fargen der. Det er litt sånn, det er litt spott. Så det er litt vanskelig å treffe her. Så det er ekte kunstverk. Dere ser ikke hva det er, ikke sant? Men det kan være så mye. Det kunstverket her skal gå for 1000 kroner. Altså, først måtte møla. Men når jeg er ferdig med det, skal jeg knuse det, ser dere. Og det lagrer seg som en sånn bilde da. Så jeg kan paste det liksom, litt sånn overalt. Bare dekorere med det overalt, rett og slett. Det er litt tøft. Litt tøft. Egentlig er det veldig tøft. Jeg kan også vise frem at Paint Bucket Tool fungerer. Og Eraser, den fjerner ting da. Det er et viskelær, rett og slett. Så hvis jeg fjerner ting her nå, så blir også bakgrunnen transparent. Det vil si at den blir gjennomsiktet, da, så du kan se gjennom den. Ser dere? Det er litt kult når du holder den i hånda. Ser gjennom den. Men når du setter den på her, så ser det bare teit ut. Egentlig. Så det var de itemsa. Nå kan vi gå over til chisels. Og det er også... Det er det man bruker for å lage skulpturer, rett og slett. Vi kan starte med stone chisel. Den kutter ut de minste blokkene her, ser dere. Den går på en måte... Ja, veldig i detaljer. Den kutter alle de små blokkene her. Og de blokkene kan man da plukke opp. Man får de blokkene, altså. Og så kan man bruke de til å bygge videre, og så... Man kan skulpturere skikkelig nøye med denne modden her. Det er skikkelig sånn mikrobloks. Men Iron Chisel, den kutter litt grann mer. Den kutter faktisk hele den stripa her, ser dere. Så den kutter både på langs og på tvers, holdt jeg på å si, og... Du kan gå helt bananas på den, bare kutter løs. Så ender det opp med noe som det her. Og det går også å plukke opp de delene der. Du kan nesten kutte i alle slags materialer.
Nå lagde jeg et lite kors i, det ble ikke helt i midten, men nesten i midten. Men vi har ikke testet diamond chisel enda. Se, det kutter hele flata her. Er ikke det fett? Det kutter rett og slett hele dritten. Så nå kan jeg ha sånn drittynn blokk her. Kan jeg kutte innover her. For den er fortsatt hul, holdt jeg på å si, selv om. Jeg kan også kutte oppover. Ikke at det ser så veldig bra ut, men i stedet for å lage, dere kan liksom lage slabs da, ut av blokken her. Så det er litt fett. Så ja, nå endte vi opp med noe sånt, noe som det her. Så kan vi bygge på det her igjen. Bare sånn, YOLO, vi bygger noen pinne på det her vi. Ok, så her er mestverket mitt, eller mestverk nummer to. Kanskje jeg skal ha pinne der også, sant? Mestverk nummer to. Og når du knuser det, så får du også de blokkene som er litt tøft. Så her da fikk jeg den, den ser veldig rar ut, men du får den. Og så er det en crafting recipe til som jeg skal vise dere. Disse blokkene her, så kan du rett og slett crafte om igjen til hele blokker. Så da fikk jeg disse her igjen. Så kan jeg bruke de igjen til å lage disse, og med disse igjen så kan jeg crafte hele blokker. Så du kan få det tilbake igjen, rett og slett. Som er dritfett, synes jeg. Øy, du, flytt da. Og så kan du bare knuse alt, og så er det veldig lett å rydde opp. Den, sånn. Du får veldig mange blokker da, etter hvert. Det kommer du til å få. Så jeg tror du bare fjerner alt. Men det er vel egentlig alt modden har å tilby, egentlig. Du kan være veldig kreativ med denne modden her. Så vær kreativ med modden, folkens. Den ligger nede i beskrivelsen hvis du vil sjekke den ut. Så snakkes vi i neste episode av Luddelabben. Ha det bra!